Men fikk med opphold. Det hadde jeg ikke trodd i dag. Det har lysnet faktisk litt. Så da tok jeg meg en tur ut for å ta en lille sjekk. Hvordan dette her går. Jeg er vel like spent som deg, sikkert. Vi kan ta en enkel prosedyre når jeg lærer helikopter. Så jeg sa til deg, så husk at disse bryterne her, de må være i midtposisjon. Ikke opp eller nede. Ellers aktiverer de GPS. Det første jeg gjør nå, er alltid å skru på radioen. Det må du alltid huske å gjøre. Og på ditt helikopter så bruker jeg separat batteri. Så må du huske å sette strømmen på elektronikken først, før du setter strøm på motor. Sånn. Da vil du se at der har den initialisert seg og er klar. Jeg vet sannelig hvordan dette med GPS-en kommer til å fungere. Jeg har ikke posisjonert meg i forhold til noe kart eller noe sånt, for jeg har ikke PC jeg kan ta med meg ut. Kort og greit. Virker ikke uten strøm. Fra nettkabel. Men jeg skal la den stå litt grann, så at han får hente inn GPS-data. Der skjedde det noe. Der har nok den hentet inn GPS-data. Der er den aktiv, ser du. Det var kult. Da virker det. Da har den hentet satellitter. Det som jeg gjør nå, er at jeg setter strøm på motoren. Det er det siste jeg gjør. Da vil du høre den kvittere. Og så er den pipa med jevne mellomrom. Sånn. Pip, pip. Da er den klar. Det som jeg nevnte for deg er at nå skal jeg bære helikopteret litt. Aktiver gjerne throttle hold, sånn at ikke du med et uheld kjører i gang helikopteret når du bærer det. Det er jæklig ubehagelig. Jeg kommer først nå til å vise deg helt basic funksjoner på helikopteret. Ikke noe GPS eller noe sånt. Pass på stikker i bånd. Der er motor aktivert. Så skal jeg teste helt normal flight mode. Og Stabi-funksjonene, hvordan det fungerer. Ja. Så du ser så er han ingen hjelpemiddel, han er veldig stødig. Nå setter jeg den på fast turtall. Det kommer sikkert ikke du til å vende deg til. Der er den på 85%. Dette er ikke de sprekeste helikopterene du får, så det er ikke noe sånn ekstremt. Men flyr seg en drøm. Normal mode, linjær trottelkurva. Alt virker som det skal. Skal jeg sette den ned, og så skal jeg sette den i stabilisation mode. Skal vi se hvor mye det virker inn på hjelpfunksjoner her, eller hvor mye han retter på helikopteret. Så. Litt uforsiktig der. Så. Der har jeg satt den i stabil mode. Noe som er en viss form for stabiliseringsskaver. Håper det virker. Det var ikke mye å få hente. Du ser så drifter den godt. Det var rart. Skolen har gått. Det var koaksialer. Nei. Kom meg hjem og forske litt. Det virker kort og greit ikke. Det var rart. Det pleier jeg å gjøre. Slo ikke inn i hele tatt. Nå prøver jeg position hold. Så ser du han holder posisjonen. Nå er det GPS-en som styrer helikopteret.
Jeg kan styre høyden. Jeg slår i det av. Kan prøve ett i holder. Ja, må sikkert ha fast i opptak. Posisjon. Vet du hva? Det er denne du skal bruke. Da vil han stoppe i den siste posisjonen du slipper han i. Fatter jeg ikke hvorfor ikke den virker. Ja, nå prøver han å holde posisjonen hele tiden. Drifter litt, det gjør det jo. Jeg har litt med GPS-kalibrering og sånt å gjøre. Men han holder posisjonen der jeg slutter å bevege på cyclicen. Det er nok litt ujevn. Jeg burde sikkert ha kalibrert den her så jeg flyr. Der slår jeg det av. Vi skal holde den høyden nå da. Ja, det gjør han. Rart å gitte for... Position hold. Jeg holder en posisjon. Ja, skal ikke aktivere rescue. Jeg sirkler litt, og det tyder på at GPS-en ikke er helt kalibrert. Men jeg skal fortelle deg hvordan du gjør dette her. Jeg aner ikke om det går an å lande i den moden. Jeg er redd for at han vil overstyre den på bakken, så det må han nok slå av. Ja. I hvert fall ingen funksjon der. Der skjedde det noe. Jeg holder han høyden. Han lever sitt eget liv. Det skal du ikke gjøre. Det var rart jeg ikke får stadion til virke. Ah, ja. Jeg lurer på om jeg må utforske litt på dette først. Trottel å holde på. Men det var et godt spørsmål. Hvorfor slo ikke Stabi-moden inn? Er det fordi det ikke fungerer på flybar heller, kanskje? Det er en mulighet. Ja, ja. Det får jeg utforske litt på. Men han holder i hvert fall posisjon. Så det var jo et hjelpemiddel som fungerte. Ja. Ok, og rescue virker i... Skal vi ikke gjøre. Ja, ja, jeg får utforske litt på dette her. Jeg vet ikke hvorfor han ikke fungerte helt 100% med Stabi, det han har gjort før. Bare skru av. Nå så du rekkefølgen av med motor først. Så er elektronikken. Så radio. Motsatt rekkefølge når du skrur ting på.